I Johannesevangeliet i det 17. kapittelet står det skrevet: «Jeg ber for dem. Jeg ber ikke for verden, men for dem som du har gitt meg, for de er dine. Alt mitt er ditt, og det som er ditt er mitt, og jeg er blitt helliggjort gjennom dem. Jeg blir ikke lenger i verden, men de er i verden, og jeg går til deg, hellige far. Bevar dem i ditt navn, det navn du har gitt meg, så de kan være ett, slik som vi er ett. Da jeg var hos dem, bevarte jeg dem i ditt navn, det navn som du har gitt meg. Jeg passet på dem, og ingen av dem gikk fortapt, unntatt fortapelsens sønn, så skriften skulle oppfylles. Nå kommer jeg til deg, men dette sier jeg mens jeg ennå er i verden, for at de kan eie min glede i fullt mål. Jeg har gitt dem ditt ord, men verden har lagt dem for hat, for de er ikke av din verden, slik heller ikke jeg er av verden. Jeg ber ikke om at du skal ta dem ut av verden, men at du skal bevare dem fra det onde. De er ikke av verden, slik jeg ikke er av verden. Hellige dem i sannheten, ditt ord er sannhet. Mangfold eller enhet er spørsmålet i dag. I årenes løp så har disse to stått på kanten med hverandre. Side om side så har de kjempet, og side om side så har de kjempet for å gi oss et godt samfunn og en god verden. Men som oftest så risikerer vi å havne i en grøft som det er vanskelig å komme seg opp av. I sin ekstreme form så risikerer nemlig enhet å viske ut vårt personlige uttrykk, mens mangfoldet risikerer å viske ut den felles fortellingen. Kan begge veier være mulig og ønskelig? Og er det mangfold gjennom enhet og enhet gjennom mangfold som får oss til å vokse? At det er nettopp det som leder oss inn på den veien som er sannheten og livet. Det er sånn som i et kor. Det skapes ikke enhet ved at alle stemmene klinger likt eller synger nøyaktig den samme stemmen, men ved at mangfoldet beriker korsangen. Et samlet kor skaper en vakker symfoni av mangfold som synger en samlet lovsang til Gud. En lovsang som kommer til uttrykk i den kjærlighet som får menneskeheten til å vokse i rettferdighet og ydmykhet. Og vi, du og jeg, er kalt til å være dette koret sammen. I vår unikhet så skal vi synge ut den kjærligheten som Gud elsker oss med. Og Gud inviterer hver og en av oss til å være en del av Guds kropp i vår egen person, slik at vi sammen kan vokse i tro, håp og kjærlighet. La oss be. Gud, i dag ber vi om at vi må finne det vi har å tilby for å berike fellesskapet som ønsker å synge din pris. Amen. Må du ha en velsignet dag.